Bra. Så var det den som skal opp sånn. Riktig. Sånn. Ja. Skal den opp mellom der. Ja. Ligge bak sånn, ja. For eksempel. Ja, ja, kjempeflott. Og så er det hånden som skal opp sånn. Ja. Og mellom sånn. Flott. Og der. Kjempebra ferdig. Og så. Så skal du. Så tighter du. Så skal du ta. Så tighter jeg. Ja. Og da går det bra. Ja, du, ja, går det bra. Ja, det du kan hjelpe ja, til. Hvis du har en liten her, så kan du hjelpe til med å holde den lille, sant? Ja, så fint. Der sitter den. Mm-hmm. Og så. Og så. Der. Der. Mm-hmm. Så begynner du med den okay. Langt oppe her. Sånn begynner der, og så begynner vi å stramme. Ja, og det var stramme. Det nok, ok. Og så der. Ja. Og så sånn. Og nei, på, opp i hullet. Veldig enkelt. I det hullet? Ja. Nå har du tatt den en gang for mye. En gang for mye, vet du. Der. Sånn. Og så strammer du den først. Ja, det vil jeg ikke si. Nei, for det må ikke glide. Du må dra den mot deg. Den var for... Hele tiden jobbe mot, sant? Hele tiden jobbe mot deg. Det her, når du har jekket her, sant? Da du glad i denne knuten. Denne knuten din mot. Så her, der passer du på å ikke slippe. Så, sånn. Der. Ja. Ja. Og sånn. Hele og da er det på nå. Hele tiden jobbe mot den, sant? Og så trekker du den oppover mot deg. Ja, den også. Der, sånn. Sånn, ja, det har du han. Det har du han låst. Så tar du den til. Og så at, åh, det er sånn selvfølgelig at da, nettopp, ja, for den avstanden der er ikke noe farlig. Nei, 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 nei. Sånn, og sånn. Så, nå inviterer jeg til et nærbilde her, sånn, mm-hmm. Se her, nærbilde. Du hele tiden jobber med det. Det er sånn langt vi kommer. Ja, det er. Jeg synes du var flink, hei. Let's do the truckers hitch. Fuck the switch.